Indi fant noen forunderlige gjenstander i skattekisten, og der ble vi et skjelett! Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Indis eventyr her med meg i dag. Indi har klaget veldig mye i det siste på at hun er anspent og at hun trenger en ferie. Derfor så har jeg da valgt å la henne prøve å ta en ny tur til Selva Dorada. Så da har vi egentlig akkurat kommet hit nå. Så Indi kjeder seg jo veldig. Vi må prøve å finne på noe til henne. Hei, velkommen. Takk for det. Det vi kunne gjort er at Indi kan gå på do først, og så kan hun ta seg en dusj. Hun trenger egentlig ikke en dusj, men hun kan prøve å gå og ta seg en dusj i kveld. Og så drar vi da på baren og ser om det er noen folk vi kan snakke med der. Kanskje vi kan spise litt der, eller kanskje vi kunne spist før vi går. Det kan vi for så vidt egentlig gjøre, for da sparer hun litt mer penger. Kan lage en grønn salat, og så kan vi danse litt, og vi kan ha det morsomt på baren der. Det du kan få til å gjøre, Indi, er at du kan gå og snakke med Ignacio her. Du kan gå og diskutere retter. Herregud, for en nese han har! Det har jeg faktisk aldri tenkt over. Og i tillegg, han har måne. Jeg har aldri sett det håret her før. Hvilket hår er det her, egentlig? Bare ta pause bitte litt, sånn at jeg får sett ordentlig på deg. Det er nok noe som kom med den pakka her, men jeg har seriøst aldri sett det håret her før. Rart. Det var liksom så innmari skinnende og ja, merkelig, merkelig greier. Livet er forunderlig. Men da kan vi snakke litt mer med, kan ikke dere bare gå og se på skyene, for da får hun opp humormålene sin også. Ignacio stakk videre, så vi prøver å gå på neste person her, bare for å få snakke litt og få opp litt humor og sånn. Det er litt greit å få gjort det før vi stikker opp i jungelen. Jeg fatter ikke helt greier. Hvorfor kan de aldri sitte ved samme bord når de skal snakke? Kan du ta intervjuet han om livet? Og så, vi trenger snart litt mer moro, så vi kan gå og se på stjerne sammen. Han er en slask og insider. Og kleptoman! Å, herregud, for noen trekk. Ja, men Indi, du, kan ikke du bare ta og danse rett til ham og sånt nå? Just do something. Hvorfor får jeg ikke skrudd på musikken her, da? Greit, men da kan du gå og øve på gitaren. Du kommer til å spille helt grusomt, men du må bare begynne med det. Der fikk vi gitarferdigheter, med de nye gitarferdighetene til Indi kan hun øve på instrumentet. Etter hvert som ferdighetene blir bedre, blir nye musikalske muligheter tilgjengelige, og vi fikk faktisk 2 millioner i tips. Nei, jeg gidder ikke det. 6 millioner i tips? Oi! Han der var veldig sint av en eller annen grunn. Dette går jo som bare det! Altså, sorry, men Indi suger i gitar, fordi hun lærte seg nettopp. Men likevel, hun får masse tips. Fantastisk! Er dette en ny sim? Han har vi aldri hilset på før. Kan vi hilse på han etterpå? Hvis han ikke stikker, da. Der kommer vi til nummer 2 i gitarferdigheter. Nå kan Indi spille gitar for moro skyld når hun er leken og gjøre research på gitarspill på datamaskiner. Hun kan også nyte blues på radio og være begeistret for gitarsoloer sammen med andre simmer. Da går vi og snakker litt med Daniel her. Han er en ny sim, så vi har ikke møtt han før. Vi kan spørre om jeg henger sammen. Så kan vi spørre om jobb. Prøve å bli litt kjent med han. Del der. Og så kan du snakke om fingerferdighet. Diskutere verdensfred. Ok, jeg kan bli en sånn flott. Snakke om kunst. Indi har fått vite at Daniel jobber som mixolog på den barna her. Gi kompliment om antrekk. Nå er det snart så vi ikke trenger mer sosialt her, så det hadde vært fint om vi kunne gjort noe moro snart. Det vi kan gjøre er at vi kan bare gå inn på vennlig, og så finner vi da se på stjerne. Vi ble ikke noe særlig kjent med Daniel, så vi vet egentlig ikke så veldig mye om han, men vi kan bare ta da og bli kjent med han. Vi da går den veien. Han er barnslig, ok. Kan vi få vite litt mer om han? Snakk om drømmer, kanskje? Kan du vise muskler? Og så kan vi dele hemmelighet. Vi kan spørre om favorittforfatteren hans. Vi begynner å bli sultne, og vi må snart på do, så vi må snart få gjort det. Vi kan diskutere nye spill i mellomtiden.
Trene på slåssing kanskje litt ekstremt. Vi kan diskutere treningsteknikker. Og så kan vi sladre litt. Ha en dyp samtale. Vi vet vel egentlig bare en ting om han. To ting vet vi. At han barnslig og at han en mixolog. Så det ikke så veldig mye vi vet om Daniel egentlig. Han litt hard å knekke. Kan vi prøve å bli litt bedre kjent med han? Skal vi se hvordan han stikker av her nå. Ja, du, vi kunne jo intervjuet han her da. Så da blir vi jo litt bedre kjent med han. Skal vi se om vi kan finne igjen denne her. Intervju om livet, litt til sak. Ja, det går vel egentlig for det samme. Oi, vi må betale regninger vi. Nei, Daniel, stakk av. Daniel, ikke gå. Åja, han skal gå og selge på markedet, Anna. Ok, men det, da skulle du få lov til å gå av der. Indi kan se på TV, supert. Og så etter at den fylt opp, så må vi da gå på do, og så må vi kjøpe noe mat her. Bestilt drink. Nei, Indi. Nei. Nei, Indi. Skal vi se om vi finner doen her. Den her inne. Kan du gå og bruke den? Kan du være så snill bruke den ordentlig? Åh, Sims! Hun bestilte seg drikke, hun, ja, vet du. Selvfølgelig gjorde hun det. Ja, greit, så får vi bare drikke den der drinken, da. Kan du slutte med den doen? Det var bare en glitch her. Og så må vi må gå hit og kjøpe noe mat. Bestill mat. Hva var det som sto ellers her? Bestill mat fra den hemmelige menyen. Oi, den har jeg aldri sett før. Oi. Curanto, det så godt ut. Vi prøver det. For en fantastisk kombinasjon av smaker. Nå som Indi har drukket horchata, kan hun lage drinken hjemme når hun vil. Men hvis den skal bli ekstra god, gjelder det å ha gode ferdigheter i mixologi. Det kommer. Det kommer flere ferdigheter der. Hva det du selger, Daniel? Du selger superenergi. Også noe brannslokkere. Ok, jeg vet ikke helt hva vi har her. Vi har en sånn edderkopp fra støtter. Og så har vi et telt, så vi trenger ikke den energigreia. Og en machete. Vi burde kanskje haft litt mer, men det var bare Daniel som står her og selger, så det, han selger ikke noe nyttig på meg akkurat nå. For en fantastisk kombinasjon av smaker. Nå som Indi har spist curanto, kan hun lage denne retten hjemme når hun vil. Men hvis den skal bli ekstra god, gjelder det å ha gode ferdigheter i matlaging. Jeg kunne tro ikke de så veldig gode, egentlig. Men det vi gjør nå. Nå stikker vi opp i jungelen, og prøver å finne de templene, og prøver å få da inn litt penger, for det trenger vi virkelig, altså. Så da stekker vi da opp i nasjonalparken, og så går vi derifra. Vi gidder ikke å ta med oss Daniel, vi går alene. Da vi tilbake her, og så går vi da hit, og så går vi da gjennom porten. Vi kan rydde vei med marsjette. Vi burde definitivt egentlig hatt flere marsjetter, for hvis den her plutselig blir ødelagt, så bruker vi lenger tid på å komme oss igjennom, og det ikke alltid vi klarer å komme oss igjennom her. Men som sagt, det var bare Daniel som stod og solgte, så han solgte ikke noe av det, så da... Det ble litt vanskelig å få det til. Indi hugget seg entusiastisk gjennom vegetasjon med marsjetten, men entusiasmen tok overhånd. Nei! Vi mistet marsjetten. På vei gjennom junglen får Indi øye på en jaguar som ser ut som den i ferd med å angripe noe ved bredden av en innsjø. Skal den snike seg vekk, eller bli og se hva jaguaren pønsker på? Jeg tror kanskje at vi skal satse på å se på den jaguaren. Indi beveger seg rundt for å se bedre, men endelig stedet opp med å skli ned en liten skrønn som ender rett ved inngangen til en hule. En flokk med flaggmus svermer rundt henne og skremmer henne. Det vi egentlig burde gjort før vi gikk gjennom den her, bare gå gjennom den en gang til. Og så går det på do. Hun kunne kanskje også brukt dusjen der også når jeg ser på behovet hennes der. Altså det var ikke noe sånn fantastisk dårlig, men jeg tror allikevel at det greit å bruke den. Kan du gå gjennom igjen. Der kom det royalty report på 1022 og nærmer seg byen. Det bryr ikke jeg meg noe om, for nå vi i jungelen her. Skal vi se om vi kan finne noe spennende her.
Det stedet der ikke åpent enda, så da går vi over brua. Fantastisk fin. Nei, du, ikke etabler, men du kan gå og grave ut. Men det fantastisk fint her, som alltid. Jeg helt forelsket i denne pakka her. Den helt fantastisk. Hei, jeg hørte at du ble venn med Daniel Moreno. Han ganske kul. Ok, Daniel. Nei, Markus heter du. Der fant vi en kniv med et uvisst opphav. Hva skjer her nå? Se på skyene. Ok. Det trenger du egentlig ikke å gjøre. Du kan gå hit, og så kan du rydde vei med bare hendene. Dette kommer til å bli så helt forferdelig. Du kommer til å bli så sår på fingrene. Vi har ikke så gode fingerferdigheter, tror jeg. La oss se. Vi jo greit på hagearbeid, da, hvis det det var. Jeg mente det kanskje var fingerferdigheter, men det var kanskje hagearbeid. John sier, hei, jeg hørte at du ble... Ok, greit. Ryktet går fort her, selvvis. Og så helt plutselig dovendyr. Indie i ferd med å kjempe seg gjennom jungelen, da hun plutselig får øye på en ring med dovendyr som stirrer tilbake mot henne med vaktsomme blikk. Skal hun finne en annen vei rundt, eller gå gjennom flokken? Jeg ser ikke helt for meg at det kan bli så veldig greit å gå gjennom den flokken, så jeg tror kanskje vi tar en annen rute. Indie trekker seg tilbake for å unngå dovendyrene, men det gjør ikke noe fra eller til. De får farten av henne, så Indie bestemmer seg for å komme seg unna. Selv om jungelen tykk, så ser hun en liten åpning mellom slyngplantene som akkurat stor nok til at det går an å komme seg gjennom. Indie bestemmer seg for å prøve, men det bare fører til at hun løper rett inn i en flokk med flaggemus. Indie får kloremerker over hele kroppen av de irriterte flaggemusene. Så hvis vi da ser på Indie her nå, så skal hun da ha masse sånne kloremerker, men det har hun da ikke. Nå er det ingen klormarker. Lucky you. Skal vi se hva vi kan finne her. Det så lenge siden jeg har vært i jungelen nå, så jeg husker faktisk nesten ikke hvordan det her. Men vi kan gå og høste inn dem her, for det greit å ha de følelsesbærene i tilfelle jeg trenger det i tempelet. Og jeg vil bare, mens vi borte her, for jeg vet at det mange av dere som fortsatt ikke har kjøpt den pakka her, dere må bare se på den utsikten her. Altså, hallo. Se på det her. Hvor fint er ikke det her? Det bare helt nydelig. Hvis vi da kommer oss ut på kanten en gang i dag, så ser du at det så utrolig mye detaljer de har lagt inn her. Det bare helt fantastisk. Se på det her, da. Se så fint. Der nede det et hus. Og så det masse jungler rundt omkring her, så ser det ut som det kanskje et tempel der nede. Det så utrolig fint, altså. Der ligger Indie og chilleren, den i orden, men Indie, du kan gå ned hit, og så kan du grave ut den her. Pokker, det flaggemus. Vampyrflaggemus, faktisk. Indie ser dem kommer, og en... Aha. Indie ser dem kommer, og i en adrenalinrespons gjør seg klar til å unnvike alle angrepene deres, og få valuta på pengene etter alt kroppstreninget. Det der var en merkelig setning, altså. Indie har tjent 581 millioner på fridagen sin. Ok. Hva skal du gjøre med det treet der nå? Se på. Ok, ikke noe spennende enn det, altså. Men da kan du gå og grave ut dem her nå. Her fant vi et vokterfundament. Skal vi se om vi kan finne, det her kanskje som veien til tempelet? Man tror, jeg husker faktisk ikke, altså det så lenge siden jeg har vært i jungelen nå. Jeg tror ikke jeg har vært oppi her siden Indie var her i starten av den serien her, og det var jo rett etter at pakka kom, så det begynner å bli faktisk ganske lenge siden. Jeg prøvde meg jo på grunn av den glitten jeg fikk, sånn at jeg da kunne dra opp i jungelen, men det funket jo ikke helt. Da Indie kommer ut i en lysning med et vannhull, så ser hun en liten familie med flodsvin som har kommet for å drikke. De kjempesøte, selv om det minste ikke ser helt pigg ut. Skal Indie prøve å finne ut hva som er galt, eller la dem være fred? Jeg tenker kanskje her at naturen og jungelen må prøve å gå sin gang, og bare se på dem. Se på dem og nyte det. Indie sitter en stund og ser på de fredelige planteeterne og slapper av i vannet. Da hun fortsetter videre på stien, føler hun seg litt trist og lurer på
kanskje kunne ha hjulpet den stakkars skadde skapningen. Yes, vi fant veien til tempelet, så da går vi dit. Så det første jeg tror vi gjør her at vi tar det... Hvordan ligger det med dobehov forresten? Bare gå og gjødsle av denne planta der. It's okay, men vi kan gå og høste inn de her. Og så skal det være noen bak her, der et sånt der gravet sted. Da tror jeg ikke at det skal være noe mer bak her, i hvert fall. Hun trist, fordi søt men trist. Å se søte skapninger som har det vondt, får Simon til å kjenne et dypt stikk inni seg. Nei, klapp igjen, Markus. Jeg gidder ikke å dra ned til byen igjen når jeg på ferie. Der fant vi en eller annen sånn relikvie. Skal vi se om vi kan finne noe ned over her? Der det et sånn utgravningssted, så vi kan gå og grave ut den. Og så det en her. Nei, ikke etabler. Det gjør jeg hele tiden. Vi kan gå og grave den ut som vanlig. Og så kan du grave ut den, og så kan du grave den. Der fant vi noe beinstøv. Og skal vi se om vi kan aktivere... Jeg tror kanskje at vi bør undersøke den der først, og så... Åh, den der må vi ikke glemme. Gå og undersøk den. Da tror jeg ikke at det skal være noe mer vi kan hente her nå. Nei. Fant vi en jordklump. Der kommer det et skjelett her. Hva heter du da? La oss se. Du heter... Noe hemmelig. Hvorfor får jeg ikke... Krania Bein! Det så morsomme navn. Da fant jeg en liten kalkstein med fossil inni. Ingen av disse låser opp porten. Greit, da det nok den her da, som låser opp den porten her. Indi har funnet ut at noen av disse utløserne ikke vil låse porten, men det betyr ikke at det ikke en av dem som fungerer. Indi kan prøve om hun har flaks ved å aktivere en utløser, eller fortsette å undersøke andre mekanismer. Da kan vi se hva som her. Da det ikke de to her, så da det en av de to her. Men da prøver vi oss først på bladglyffer. La oss se hvordan det her går. Det ser ut som det gikk bra. Yes, herlig! Da kommer vi oss forbi den der. Kan vi gå ned hit. Bare gå hit til hans. Og så må vi inn her for å gjøre neste. Kan du da undersøke den her. Da det en av de her som den vi skal gå på. Da det tydeligvis den her, treglyffhullet. Der kommer vi oss forbi den. Skal vi se. Da kan du gå og grave ut den. Og så det en sånn skattekiste her, så vi kan da gå og åpne den. Der vi konsentrert fordi vi et delvis utgravd tempel. Absolutt arkeologi. Å være i disse templene låser opp det fulle potensialet i en Sims arkeologiferdigheter. Indi fant noen forunderlige gjenstander i skattekisten, og der ble vi et skjelett! Og Indi har blitt velsignet med å bli et skjelett. Dette varer bare en kort stund. Hun bør være forsiktig med å spise, for det ser ut som det ikke er noen mager som kan ta inn maten. Å, herregud! Hun et... Å, herregud. Vi et skjelett, altså. Ja. Ok, det her må vi bare ha et bilde av. Å, herregud. Jeg har aldri vært et skjelett før. Hvor lenge det vi et skjelett da? Hvor mange timer har det? 12 timer! Indi har blitt velsignet med å være en midlertidig omdanning til en knoppelskapning. I skjelettform det mindre å bekymre seg for, og det blir mulig å få gjort unna flere ting. Så det egentlig veldig bra at du ble et skjelett. Herlig! Så det du da kan gjøre at du kan gå og grave ut den der, og så kan du gå og undersøke den etterpå. Da trenger vi plutselig ikke å spise lenger, og det bare helt fantastisk. Vi må jo snakke med noen da, så det må vi snakke for fullt opp her. Den grønn enda, men hvem vet hvor lenge det varer. Der har jeg glemt av de regningene, så vi må egentlig få fiksa de også.
Det her så ikke ut som riktig utløser. Yes, India har fått bedre karismaferdigheter etter å ha unngått katastrofen på hengende håret. Hun har jo ikke hår da, så det er jo veldig greit. Står hun og spiller på seg selv. Fantastisk. Herlig, herlig. La oss se om vi kan få aktivert det på noen andre her. Vi kan da gi kompliment for utskjæringer. Det burde hun da like. Det er kommet inn nummer 5 i karisma. India kan nå starte et sosialt nettverk på datamaskin. Hun kan også trene på å fortelle historier for å speile og introdusere seg på en følelse måte for andre sinner. Yes, India har fått bedre karismaferdigheter etter å unngå katastrofe. Ok, så det er altså ikke den her som er riktig. Da må vi gå på neste her. Skal vi se. Kan vi undersøke den her og se hvem av dem som er den riktige? Kan jeg gjøre noen morsomme nye ting her nå? Ok, jeg kan tydeligvis gjøre sånne ting, men det var ikke jeg som gjorde det. Den mekanismen her åpner rapporten, så da er det da den der, for det var den tommel opp. Der har vi kommet oss forbi neste som port, og så kan du da gå og grave ut den her. Skal vi se hva mer som er her inne. Der er den der hovedskattekista. Fantastisk! Vi er gul nå på sosialt, så vi må egentlig prøve å finne på et eller annet snart. Å Gud! Det kom en fugl her nå i 150 mot vinduet, som trapp vinduet, og så spratt den bak i. Shit! Jeg håper det gikk bra med den. Ja, den sitter borti treet der, så det gikk nok bra. India har funnet den ultimate skatten i tempelet. Hun burde se seg litt rundt etter andre opplevelser. Ja, det har vi allerede gjort. Da fikk vi noen stimulioner. Oi, vi fikk 5000, var det det som stod der? Det er jo kjempebra i så fall. India fant en skatt og har fått med en sånn kalenderplate med juveler, en trefrosk og en stripe til trefrosk. Nice! De er vel verdt ganske mye. La oss se. Den er verdt 8914. La oss se hva mer vi har finnet her. Og så er det den her. Den er vel noe vi hadde fra før av. La oss se her. Og så er det den her da. 8946. Og så 10108. Det er så bra, vet du. 61 og 67. Samt når det gjelder kvier. 9079. 8012. Så vi har litt vi kan selge når vi kommer hjem nå. Så vi tar oss da en svømmetur her, mens vi venter på å gjøre noe annet. Det jeg kanskje tenker nå er at vi har jo fortsatt noen andre steder vi kan dra, så vi kan jo dra dit. La oss se om vi kan finne veien ut her nå. La oss se, nå er jeg litt sånn... Der er den porten. Da kan vi gå ned hit, og så kan vi ikke gå gjennom der, for den er ikke åpen den gangen her. Skal vi se om vi kan finne en annen vei da. Om vi da går gjennom her, kan vi da rydde vei med bare hendene. Fordelen nå er jo at vi er skjelett, så vi kan jo ikke få sår på den måten. Så forhåpentligvis så skal det gå ganske greit da. Da fikk vi en royalty report på 1096. Vi har en 6 timer som skjelett, så tida går fort. Der kommer vi oss gjennom der. Skal vi se hva oppdraget vårt er. Og så helt plutselig dovendyr. Da Indy runder et hjørne blir det plutselig helt stille. Hun ser opp og legger merke til en gjeng med dovendyr som stirrer på ham. Henne. Indy blir distrahert et øyeblikk, går rett på en lav grein og skremmer opp en gjeng med ildfluer som flyr mot dovendyrene som begynner å plage dem og svi pelsene deres. Hva skal Indy gjøre? La naturen være. Distraher fuglene med en dans. Vi er jo veldig gode på salvadoranisk kultur, så vi kan prøve den. Indy begynner å lage lyd mens hun setter i gang med en lokal dans i håp om å distrahere fluene fra dovendyrene. Det fungerer! Fluene blir forvirret av den flaksende figuren på bakken og bestemmer seg for å fly vekk. Et øyeblikk senere faller en krystall ned fra trærne. Indy kikker opp og får øye på et vennlig dovendyr som blunker ned mot henne. Åh!
Så hyggelig fikk vi da den fra det dovendyret. Hyggelig. Kan du gå og åpne den skattekista her? Da vi da nede på det fiskestedet. Og så her også er det bare helt nydelig. Se på den her. Nydelig, nydelig. Men da tror jeg kanskje at jeg avslutter med denne episoden her nå. Og så ses vi snart igjen. Ha det!